litt her. Og telt. Men det er helt rått. Det er en meter pudder. Terje. Ja, ja, det er jævlig rått. Meter pudder. Rundt regnet 20 cm i snitt mellom trærne. Så dette går bra. Kunne vi fordelen etter? Jeg tok bare parkast i dag, for det var så kald på vidda. Jeg er ikke her i skogen. Så du er litt varm? Jeg er litt varm. Er det noe du ville endret på i din situasjon nå? Jeg ville hatt litt mindre jakke. Tatt skiene mine, som jeg er ganske god på. Fordi du har valgt snowboard, du? Ja, jeg har egentlig aldri lært på å hentekjøre koppheis en gang med de. Men Den flisen under parkassen da, vil du... Nei, ja, den er ikke så ille som de to ullagene dine der. Stopp meg så. Så jeg lurte på om vi kunne få dratt ned i bilen. Jeg trenger en ekstra lue. Ja, ja. Nei, men vi har bare en kilometer igjen å gå. Sånn går noen dager da. Skal vi bortover her etter hvert nå, inn gjennom her ut. Det blir kult. Det blir kult.